Hallo alle sammen, velkommen til Markedspuls. Navnet mitt er fortsatt Mats Johannessen, og med meg har jeg... Ja, det er vel Roger Berntsen. Er du fornøyd med navnet ditt, Mats? Ja, faktisk. Ja. Er du fornøyd med Roger? Nei, jeg prøver jo å brande meg som Buffett Junior, så du skjønner vel... Jeg skjønner. Trenger jeg si mer? Ja, jeg skjønner. Ja, nei, det... Navnet skjemmer ingen, sier min mor. Så det, nei, det er noe med det. Hva vi skal snakke om i dag, vi skal snakke om Oslo Børs og USA, egentlig Europa og USA, for det vi har sett en tendens til nå siste måneden er jo at Oslo Børs og de europeiske børsene har korrigert ganske mye ned, mens de amerikanske børsene bare stiger og stiger. Og det er jo veldig mange faktorer som spiller inn der, men det er i hvert fall en interessant problemstilling, og det har man egentlig sett i ekstremt mange år nå, Roger. Det er jo kanskje siden finanskrisen, vil jeg tro påstå, at man har sett denne skille på at de amerikanske børsene, de driver jo markedet, og så kommer Europa og Norge selvfølgelig da, etter. Så hvis vi går inn på Oslo Børs først som en sånn... Det er jo en mikroobservasjon i forhold til de andre børsene som vi snakker om, da. Men hvis vi ser på en interessant ting så langt i år, så er jo oljeprisen er opp 7,5%, mens oljeaksjen er ned 10-15. Altså Equinor og Aker BP, og så er det jo litt sånn spredning i feltet. Vår Energi er jo opp blant annet, men hvis du tar de to største, Aker BP og Equinor, så er de ned 10-15%. Ja. Og det er jo sånn en interessant korrelasjon der. Du har en oljepris som da er opp, den er vel nå i skrivende stund på litt over 82, nesten 83 dollar. Mens både ja, Aker BP og Equinor er ned ganske mye. Og i samme moment så er jo faktisk gassprisen den siste måneden opp masse. Jeg tror den er opp over rundt 20% sist jeg sjekket, og det var i går vel. Men allikevel så faller kursene. Har du noen tanker? Altså først og fremst så er det jo en viktig faktor her når vi snakker om Oslo Børs og oljepris og Equinor og de, det er jo dollaren. Dollaren har jo svekket seg i perioden. Og så er det jo også en kjensgjerning i det at hvis det er sånn at rentene skal videre ned, og rentene skal komme ned i USA også, markedsrentene har jo kommet ned. Altså verdens viktigste rente, den amerikanske 10-åringen, den har jo falt nok så mye i den perioden som vi nå snakker om. Og det påvirker selvfølgelig inntjeninger til Equinor, eller, som er notert her hjemme. Så det er jo et hvitt bilde, så det er vanskelig å peke på en faktor, men det en skal huske på det er at oljeaksjene de er veldig sensitive til liksom, økonomiske svingninger. Så hvis renter skal ned i USA, inflasjonspresset skal komme ned, så er det for veksten faller litt, og kanskje det etterspørselen til olje da faller, det går litt i tandem dette her. Så, og aksjemarkedet eller investorene da, når vi sier aksjemarkedet, så er det jo egentlig bare summen av investorene der ute. Det er kanskje det de tar litt høyde for, og så ser de at det er litt mer attraktivitet andre plasser. Vi lever jo denne her, vi har jo sagt det et par ganger før, jeg er glad i å nevne det, vi lever jo i nerdens tidsalder, omsider, og det er jo Nvidia og disse her chip-produsentene som å lage produkter som gjør at vi kan bruke kunstig intelligens AI i en helt annen skala enn tidligere. Om det er sustainable, den oppgangen vi har sett i disse aksjene, eller ikke, det vil jo bare tida vise. Men til syvende og sist så henger jo ting ihop, ikke vel? Ja, poenget er vel at det er nok et ledd innenfor teknologisk utvikling, og det er jo et problem på Oslo Børs. Robert Ness fikk et spørsmål for helgen fra Finansavisen, og de lagde et oppslag da på dette her. Og da kikket jeg litt blant annet også på avkastningen på egenkapitalen på S&P 500 versus Oslo Børs, og avkastning på egenkapitalen i
ganske lang tid nå har vært rundt 18,6% for S&P-selskapene, mens den er betydelig lavere for Oslo Børs på grunn av sammensetningen i forhold til at det er mer syklisk industri. Det varierer. Kapitaltung versus kapitallett. Ikke sant? Ja. Ikke bare, også i tillegg til at du har en syklikalitet altså i form av at oljeindustrien svinger mye mer enn for eksempel Facebook, og, eller unnskyld, Meta og Netflix, som er litt mer stabile businesser, og som du sier også kapitallette, som gjør at det er lettere å skape avkastning på kapitalen enn hvis det er et dårlig marked innenfor olje, for eksempel. Men vi sitter jo alle i samme båt, om du er innenfor tech-sektoren, eller for eksempel energisektoren, det er det at med denne her AI-fuel av økonomien, så kreves det jo enda mer energi. Mm. Så det skal en huske på. Så det er et eller annet som bygger opp under et enormt energibehov, ja, som er annerledes. Vi har vært inne på mange ganger, Roger, at vi er jo i en energiboom på et eller annet vis. Altså trenden er jo oppover på et eller annet vis. Da. Altså den er jo litt opp og litt ned, oljepris og sånne ting fra dag til dag, men hvis man ser på behovet, som du sier, for energi i verden, så har det aldri vært høyere. Antall fat olje øker jo hvert eneste år fortsatt, og elektrisitet, hydrogen, atomkraft, etc. Alt er jo, det er jo sterkt behov for det, og det er jo umettelig behov for energi generelt. Da. Og dette er på tross av at kinesisk økonomi går det for halv maskin, Så det er en viktig faktor å ha med i dette her, i denne her analysen. Absolutt. Men hvor han lander på kort sikt, så kan jo alt skje. Mm. Altså der får vi både korreksjoner, aksjemarkedet kan jo falle både 10-20% uten at egentlig verden har raknet, bare fordi at den trenger en reprisning av diverse ting. Så får vi se om det skjer eller ikke. Det blir spennende. Da får vi i hvert fall mer å snakke om i markedsbevegelse. Ja, det er akkurat det. På skjermen, for de som følger oss på YouTube eller via Spotify-video, så ser man jo her S&P 500 i lilla øverst, som har steget i år, de siste 30 dagene. Og så ser man DAX-indeksen og CAC-indeksen i Frankrike, som er ned ganske betydelig. Så du har jo der også en forskjell, Roger, på de europeiske børsene og de amerikanske børsene. Altså, vi er jo i Europa, vi jo for så vidt er ikke det, men det tyder på at det er også Europa versus USA. Da. Ja, men har vi jo nødt også, hvis vi tar bildet litt, gjør det litt videre, så er vi vel i all time high på de toneangivende indeksene, både i USA og i Europa, og Oslo Børs er jo close, er ikke Oslo Børs close på all time high? Ja, absolutt, absolutt. Så vi ser Japan er jo all time high, så det er jo India all time high. Det er vel bare, altså kinesiske børsen sliter jo. Ja. Men det er jo for det, er jo innlands. Det henter seg kraftig inn det nå da, så det er interessant å se at det er jo, som du sier, så er det jo, vi er jo på toppnivåer, det er vi absolutt, men det er altså en interessant problemstilling i seg selv at man ser at det er USA som går uansett, og hvis markedet generelt går, så går USA, og hvis markedet er litt sånn choppy, så går fortsatt USA framfor Europa. Og det er jo, som vi var inne på tidligere, mye av det er jo selvfølgelig de store dominerende selskapene. En annen ting er jo selvfølgelig 60% av verdens kapitalmarked er jo USA, så kapitalen flyter jo til USA naturlig, og så videre, og all innovasjon kommer jo ifra USA, og så er det Europa som regulerer innovasjonen. Det er det sånn de kaller det. Men jeg liker å slå et slag for alle, og i alle fall for Oslo Børs. Altså, vi skal ha respekt for den sammensetningen på Oslo Børs. Altså, der har du jo selvfølgelig olje, Equinor, størst. Og altså, dette er jo selskapet som har kvalitet i den forstand at de leverer jo, de er jo en premissleverandør på energi til kontinentet. Så, og nå har vi vært gjennom, vi er i krisesituasjoner, så det er vi i en krigsøkonomi. Vi husker bare, det er ikke så mange år siden, altså når Russland gikk inn i Ukraina, hvor hele liksom, energi, logistikken måtte liksom, endres. Der har jo Equinor spilt en fantastisk rolle, og levert på alle punkter. Og så har vi jo shipping-selskapene. Altså det er jo, jeg vil si dette, det er jo blodårene i verdensøkonomien, uten disse herne Fredriksen-selskapene, eller disse, altså, opp 350% i snitt siden 2019. Nettopp, sant? Så du skjønner at alt hører ihop. Så vi er alle avhengige av hverandre. Og da mener jeg at Oslo Børs har mange
spennende selskaper og sektorer. Og så er det den sektoren som altså med sjømatsektoren, hvor de leverer stadig flere, mye mer mat til verden. Så Oslo Børs er en bra børs i så måte. Ja, absolutt. Det eneste som man kan se på som negativt, i hvert fall som ble trukket fram i den artikkelen som jeg var en del av også, var jo at vi har nok litt for lite teknologieksponering i forhold til USA. Og så er det jo en del teknologi på de nordiske børsene, svenske børsen, for så vidt også danske og så videre, men akkurat på Oslo Børs så sliter vi litt med teknologi, og det man har er litt mer sånn hardware-leverandører som blir litt mer straffet av konjunkturene, kontra Microsoft for eksempel, som er mye mer usyklisk og har den pricing power. Ja, og der er det jo selvfølgelig, da er det jo historien som har liksom gjort at når det kom på tech, så er det jo USA, Silicon Valley, det er jo de som har tiltrekket seg de smarteste og klokeste hodene, det er de som har best rammebetingelse for innovasjon. I Norge så har vi på godt og vondt måttet forholde oss til oljeindustrien, for det er den som har liksom gjort at vi har holdt hodet over vannet, så det er viktig å vise respekt for det. Så er jo spørsmålet det at going forward skal vi kanskje gjøre mer som Saudi-Arabia gjør, altså hvor de faktisk satser mer og mer på teknologi og tiltrekker seg kloke hodet, tiltrekker seg investeringer, med å da vekte seg stadig ned, vekte seg gradvis over i noe annet over mange, mange ti år. Og det tror jeg vi i Norge, vi kom etter. Det er jeg ikke i tvil om. Nå er vi kanskje bare i en sånn situasjon hvor fremdeles er oljen så ekstremt viktig for hele økonomien vår. Og vi har ikke, hvis du tar ned i Midtøsten, så har de ikke noe annet valg gitt plasseringer. De er nødt til å tiltrekke seg turisme. Du er nødt til å tenke på en tid etter den der fossile, ja, altså både olje og gass. Så vi har kanskje ikke vært avhengige av nok til å gjøre en sånn en transition. Vi er jo store på fornybar energi. Der kommer vi kanskje Norge til å være dominerende i mange, mange ti år. Og det er jo veldig viktig. Men det vil jo hovedsakelig være de store, sånn som Equinor, som egentlig drar den industrien videre. Så, men vi har mange spennende industrier. Husk shipping og sjømat, som er veldig viktig. Absolutt. Med det, Roger, så tror jeg vi setter strek for ukens sending. Og så kan jeg bare informere om det at neste uke så blir det siste sending før en liten sommerpause som vi pleier å ha i Markedspuls. Pengepodden vil jo gå selvfølgelig gjennom hele sommeren, men Og morgenrapporten, ja. Men Markedspulsen tar en liten pause, og da kommer vi til å ha en litt lengre sending da, med litt oppsummeringer og litt lengre linjer, så det gleder vi oss til. Så med det så ønsker vi alle en riktig fin uke, og tusen takk for at du hørte på. Ha det bra! Markedspuls skal anses som markedsføringsmateriell, og innholdet må på ingen måte oppfattes som en investeringsanbefaling. Sendingen er kun ment til informasjonsformål og generell spareveiledning. Nordnet tar ikke ansvar for eventuelle tap som måtte oppstå ved bruk av informasjonen i Markedspuls. Jeg og Roger som Nordnets talspersoner kan ha eierinteresse i selskapene som omtales i sendingen. Dere kan til enhver tid se våre innehav av aksjer, obligasjoner og andre derivater på Shareville, der kallenavnet er Mats Nordnet eller Bull Berntsen.